allerede har vært ut og luftet seg mot verdensrekordet inne på Thomas, og da vi i gang i Gunnar Olsons æresløp. Kjøres fart i gang for noen 10-3 mot Arif Katapulten, takheten, ut fra kommer Kinas Boy, så kommer 6 Omino, og i fjerde spor kommer han dundrende Thorborg. Han har med et spor, men rundt svingen, ja. Og tredje spor rundt første sving med Magnetic Power. Nå kjører de vel egentlig mot hverandre for å prøve å få tet på ryggen til Magnetic Power. Og det betyr også at det blir en fryktelig innledning for Otto Magnetic Power. Han handler tredje spor i et veldig stort tempo. Så skal han vel bare rett til tet. Det 10 første 500 meter, men da får han Peter Thorborg, og da skal han roden ned i 13-14 fart etter hvert, tenker jeg. Ja, han vant hvertfall spurtrøya Thorborg i startfasen av løpet her, med Magnetic Power og nå demper en tempo, og det skal normalt være litt hørt. Først i annen spor, 6 Somino, 4 Kinas Boy, tredje par innvendig, fra bak siste plass angriper nummer 7, Thais ut. Tok Gimme a Drink også på vei fremover for å forbedre sin posisjon. Tidlig så har Otto Magnetic Power nå tempo. Nå kommer 7 Thais ut i store glir ut i tredje spor. Kommer til å lande utvendig for lederesten. Ja, fått kjøre veldig sakte nå en 500 meter for Park. Bare en 15 første 1000 meter. Tror han har full kontroll nå. Normalt har han det. Magnetic Power vært ute mot de aller beste i både jubileumsportalen og Hugo Åberg og Maria. Smart manøver av Kjomstad å gå fram, og tempo ble så labert til Vesten som kunne betalt ut 35 millioner sist uke på Bjerke da neste kommissioner vant. Men å ta ned Magnetic Power er jo i utgangspunkt en umulig oppgave. Ser det hele krut nedover den siste langsiden gjør Magnetic Power. Det er jo bare steinlager som har vært bedre av de norske, og Magnetic Power opp mot den siste svingen så er det Atte Hittensens kalmtraver og Trond Bullerns hest i Splendid Isolation vil jo helpig rundt siste sving, og det blir mange lengter ned til de øvrige. Elliot Frontline over Vassberg kommer bakfra, en kjempegod hest fra Bergen, men Thorborg, dette vinner du vel nå. Lenge bak kommer Norgesmesteren Super Ari også med rundt i, men det er Magnetic Power. Ja, folkens, det er bare en hest i banen, den heter Magnetic Power. Han